Ja, han ser klar ut, Sturla. Ja, voldsomt også. Han sto jo over stafetten, så han sikkert veldig klar her nå. Det som han skal gå 100 meter sprint. Der vi fem. Og... Vær så god, der kom fellestarten I gang. Og det ikke bare norske vinnerkandidater selvfølgelig, det noen sultne franskmenn. Den jo litt merkelig, denne verdenscup-lista som jeg nevnte, for der det altså fire nordmenn, og så det to svensker, tre franskmenn og en slovener I topp 10. Det vil si at Tyskland for eksempel fraværende. Beste tysker, Benedikt Doll på en 11. Plass. Pfeiffer har jo variert litt for mye denne sesongen. Ja, han sto jo over faktisk en runde I Hochfilz nå, på grunn av familiære saker, så klart han tappte jo en del poeng der. Ja, han reiste hjem midt I en verdenscup-uke, han. Men var kjapt tilbake, og da vant han fellestart uka etter samme sted. Ja, det jo et samlefelt, ser vi. Det jo helt naturlig. Fem ganger til opp Birkstag. Ja, det Tenker de fornøyd med det, ja? Ja, tror jeg vi happy med å få reise til Antreselva neste vekk, ja. Gå litt mer duvende løyper der. Det tøffe løyper der også, ja, men... Ja, så det litt annen høyde der, så pulsen blir å kjenne på det nå, der også. Ja da, absolutt, både på tøff inngang og høyde. Går rolig her på første runden. Her det ingen som veldig interessert I å bruke mye krefter første gang opp denne lange bakken. Nei, det jo litt sånn typisk åpning på fellestart på herrer da. Det gås veldig kontrollert I starten. Herlig å se Oberhof som et winter wonderland. Altså, det ikke hvert år, og det året det var to uker verdenscup her, så slo værgudene til med fantastisk vinter. Og det var hyggelig for alle involverte. Leigreid får æren av å passere først her da. På toppen, men de følger tett på de andre norske. Vi ser Vetle Sjåstad Kristiansen da, med start nummer 15. Så Bjøntegård da. Bjøntegård, han har veldig mange gode fellestarter. Det en distanse han liker godt. To av tre pallplasser I karrieren på nettopp fellestart. Får vi få dem gjennom denne utforkjøringen her? Ja, du først følger litt med her nå. Men det ganske grei ganske her nå da. Jeg blir bredere og mye bedre preparert. Det bare så litt nervøst ut. Ja, men det hjelper alltid når de kommer så tett på. Ja, når de kommer 30 mann I slengen, så det greit å følge med. Og gjennom disse svingene skal vi I hvert fall ha dem. Det jo altså 3 kilometer sløyfe da, som gås 5 ganger. Reiser seg opp litt Johannes Tingnesbø. Ja, det noen skumle kjøringer her, men dette har gått veldig fint. Skal vi høre hva den største favoritten sammen med Sturla Holm-Leigreid har å si før start I dag da? Johannes Tingnesbø med det gule startnummeret. Johannes, hvordan har du det før det siste rennet her I Oberhof? Nei, jeg har det bra. Fem runder igjen her nå, så ja, fokusert egentlig, rolig. Hvordan motivasjonen for å gå opp den Birksteig 5 ganger til? Ja, det sitter langt inne, men det smaker jo like vondt for de andre utøverne. Så jeg får prøve å tenke at det alltid verre for de andre. Det finner jeg god motivasjon I. Finner god motivasjon, ja. Vi har norsk farger langt fremme I feltet selvfølgelig, for de startet jo fremst, og det har ikke skjedd veldig mye på denne første runden så langt. Nei, jeg ser at Jacquelet har kommet opp igjen der, sammen med det norske der, da ser vi. Det et lite jubileum I dag da, for dette altså fellestart nummer 100 I verdenscupen. Så vi må vel si at det har vært en suksess? Ja, det har vært en kjempesuksess, og det har vært, jeg må si... De som fant opp både jaktstart og fellestart har gjort skiskyttingen mye mer spennende. Ja, det var jo på en måte det som gjorde skiskyttesporten til det den I dag, at disse øvelsene kom inn på programmet. Og så synes jeg de nye stafettvariantene bra, ja. Så at det blir flere nasjoner som kjemper og veldig mange tette dueller. Ja, så har du også noe som heter Supersprint, som egentlig har ganske bra potensial, spør du meg. Ja, det var jo snakk om å kjøre det kollen. Ja, den må du få se delt inn I hit. Så vi kan ha semifinaler og finaler. Synes du ikke det en god idé? Jo, det jeg helt enig. Det må bli litt mer TV-vennlig.
bare... Men så må de jo velge da, hva de skal ha med I mesterskap, for man kan jo ikke dele ut 10 gullmedaljer til hvert kjønn I hvert VM og hvert OL. Kan du ikke ha snart flere øvelser på de dagene, I hvert fall? Da må de utvide VM-programmet, og derpå har grenser det engelsk skal drive på, da, tenker ja. Jeg da. Ja, pluss at det kan jo gå litt inflasjon I det. Ja. Men at det en spennende sport med mye potensial, det ingen tvil om. Så vi også at Sverige med Ponsoloma og ikke minst Samuelsson først ja, kommer bra fram her. Det jo gode forhold på standplass I dag, altså I dag tror jeg jo fort ha 19 eller 20 treff for å ha sjans, så I dag våger jeg påstand, I dag må du ha fullt på siste stående. Morsomt at du sier det, for vi nevnte at det fellesstart nummer 100 I verdenscupen. Av de 99 som har blitt gått, så det altså en tredjedel som vunnet cirka da, med feilfri skyting. 35 av 99. Og 33 av 99, altså nøyaktig en tredjedel, vunnet med en bom. Så man må altså to tredjedeler av seierne tatt med en bom eller feilfri skyting. Man må levere sitt aller beste på fellesstart I skiskyting. Det ingen vei utenom. Så nivået blitt enda høyere. Altså, det så mange som kapable til å skyte ja, 19-20 treff. Så... Og særlig da kunne så fine forhold. Fire bom rekorden I andre enden da. Ja. Dominic Windisch I Canmore I 2016. Og så var det I Oberhof selvfølgelig ja, under tøffe forhold. Ja. Sven Fischer. Gode gamle Sven Fischer I 2001. Ja, Sven Fischer har vi skjønt har litt kultstatus blant norske skiskyttefans også. Mange som husker Sven, for han var jo litt karakteristisk med eget våpen og egne staver. Og... Snakker norsk gjorde han også. Ja, ikke sant? Han gjør fortsatt, mener jeg. Ja. Så han også leverte toppresultater. En stor profil fra Oberhof. Ja, da det liggende skytting her da. Det var I hvert fall helt perfekte skytteforhold på innskyting. En meget pen og pyntlig første runde. Det bør resultere I mange treff her. Ja, helt klart. Men hvis du skal bomme, så det på denne serien her. Da. For det klarer de beste I løpet å hente inn, tror jeg. Ja, ser jo veldig flott ut da. Dine Spø bor nesten aldri på liggende på fellesstart. Det smeller, men hvor smeller det? Han legger bort tegnet med. Pomsen med bomber, ser vi. Harje Bø godt I gang. Kosta Kristiansen har fire med I gang. Innbredte skyting av Vettle. Ja. Så bomber Johannes. Jøntegård har fire. Og legger et fullt hus. Og fullt hus på Jøntegård. Ja, det var bare Johannes Tignes Bø som bommet her. Og som jeg sa, han veldig god på liggende skyting på fellesstart. 12 fellesstarter siden OL I Pyeongchang, så har han 96% treff på liggende. Så dette var uvanlig, rett og slett. Inn I straffrunden med mannen I gult, og så mannen ja, I rødt, Arne Pfeiffer, forsvant inn der. En av favorittene. Lukas Hofer første mann ut, og Hofer skal vi følge med på. Han I form. Ja, han hadde jo fantastisk langrenn på sprinten her, da, så han har levert på meget høyt nivå. Og bare 4 sekunder bak Johannes I langrennstid. 26 sekunder Johannes Tignes Bø bak. Det Hofer som leder foran tre nordmenn. Lægreid, Dale og Bø. Vettel Sjåstad Kristiansen helt oppe på en åttende plass. 5 sekunder bak, mens Erlend Bjøntegård hadde jo litt mer vei fram da, ettersom han har gått bakerst I feltet. Så han 10 sekunder bak på en femtende plass. Ja, sånn jo bildet her nå. Det spennende å se på hvordan farten blir nå da. Hofer kan jo sette fart ut fra den formen han I, og Dale selvsagt, og Lægreid. Det noen formløpere som med her. Ja. Erik Lesser, Jacquelin. Veger har også vist fin langrennsform I det siste. Og Sturla Holm Lægreid, han henger med I kampen om sin første seier på fellesstart. Feilfri på den første skytingen. Spennende nå hvordan farta blir med Hofer I spiss. Hofer som I bra form og som bør utnytte det. Og så det at Johannes Tignes Bø borte da. Hvordan det slår inn. Hadde dette vært I Martin Fourcade sin tid, så ville Fourcade gått I spiss og kjørt som bare det for å ikke få Tignes Bø innpå. Ja, helt klart. Og vi ser det går ikke så veldig fort her. Altså, nå ser jeg at Eder også henger med I gruppa her, og han har hatt meget dårlig langrennstid. Det kontrollert fart her nå. Stor fordel for de som fikk en runde på liggende. Ja, det det du var inne på. Det går såpass rolig på de første rundene. Har I hvert fall
ofte gjort det. Der kommer Tingnes Bø. Skal vi se hva avstanden for Johannes. Bjøntegård har passert 8 sekunder bak. Han har tatt inn et par sekunder. Og hva var tiden på Tingnes da? Ja, 17 var 17. Ja. 17 bak på Johannes Tingnes Bø. Og var 26. Ja da, så hadde han gått glimrende i Birkstad sammenlignet med de foran. Men da så vi riktig, for å si det sånn. Det gikk ikke veldig fort fram i tet med Lukas Aafrø gjengen. Nei, som sagt, når Simon Eder henger med, da går det ikke så veldig fort. Hans langrennstier veldig dårlig i år. Kjempegod skjøtting. Simon Eder en bra mann. Ja, han en veldig hyggelig mann, så ikke det. Men det begynner kanskje å bli litt... begynner å bli noen år han nå, så jeg skal nå henge med. Ja, langrennsformen har ikke vært all verden i det siste. Spennende med Hofer inn mot hjemmebane verdenscupen neste helg i Anterselva, eller neste uke. Han har en verdenscupseier derfra. Den delte han med Simon Kjemp. Ja, det var en fantastisk spurt. Det er nesten utrolig at det kan bli delt i Anterselva med så kort oppløp. Se på Johannes Tingnes Bø bak der. Han går jo nå enormt bak i der. Ja. Snart i ferd med å hente det feltet, tetfeltet. Snart han skjur. Her Johannes Tingnes Bø da, for... Det mangler litt da, men... Ja, det er ikke så mye om å gjøre. Bytte litt på dra de norske her. Sturla Holm Lægreid først nå. Ja, stod jo over stafetten, så han skal være godt utkvilt for å kunne gå en veldig bra fellestart her. Ja, så ser vi vel Johannes Kjemmel. Ja, rett bak der. Erlen med ja, i tetgruppa. To glimrende på sprinten her, 10 blanke trep. Og synd han fikk det der ryggtrøbbelet her før jul da, så han måtte trappe til trening og stå over World Cup-runder. Et par som står over her i dag da, Jesper Nelin har ikke vært helt til seg selv i det siste og er strøket fra den opprinnelige startlista. Det samme er Loginov. Ja, han er det. Han hadde vel gått inn på rommet til trener og sagt han ikke ville gå i dag. Men han skal jo gå i Anterselva, har han sagt. Ja, og der pleier han å være i form. Ja, han er jo veldig bra høyden der da, verdensmesteren. Ja, se på Tingnes Bø, altså. Det er helt enormt, altså. Han går. Ja, men bruker krefter da. 8 sekunder er han bak nå. Har tatt inn 18 sekunder på runden. Det er helt fantastisk. Pfeiffer er ikke så dårlig han heller. Han går veldig bra, Pfeiffer også. 12 sekunder bak. Ja, han er bare 4 sekunder bak. Og ser vi også at Samuelsson taper jo mye i forhold til de to da. Han gikk jo sammen ut med dem. Ja. Frankrike vil vise seg litt. Jacquelin. Oppe i tet faktisk. Ikke dårlig med Fiomayi på første skyting. Quentin Fiomayi fikk 2 runder han. Det gjorde også Benedikt Doll og Martin Ponsonoma. Ja, så ser vi Johannes er helt oppe der. Og, ja, det var ja, han kikker veldig på skrubildet sitt. Fikk den der etter der nå. Det er flere plater, sier du, de holder bak der. Så det viktigste er vel kanskje på Johannes Tingnes Bø å få en skrubmelding hvis det var en skjev serie. Ja, viktig dag for Erlend Bjøntegård da, som kan håpe kanskje å få en reserveplass i VM, men det blir stort sett bare en reserveplass. Ja, det er jo kampen mellom han og Vettel da. Så det finnes en vei inn for å gå noe for de to, og det er å bli den femte mann på laget for det første, og så må de gjøre det så bra i dag og i Anterselva at de kommer seg inn blant de 15 beste i verdenscupen. Men det er ikke så lett å holde den 15. plassen Nei. I verdenscupen gjennom et VM med 3 individuelle løp. Nei, med så mange løp, så er det tøft det altså. Jeg vet ikke om det går an å regne hjem den. For Vettel gjør det vel kanskje det, for han ligger såpass ja, han... bra an at hvis han... Vettel er jo på 15. plass nå ja. Da. På den andre siden, hvis de gjør det så bra før VM-ord da, så kan det hende at de plutselig er på VM-lager likevel. Ja. Så
litt komplisert, men veldig tydelig fire norske som har pekt seg ut som ganske VM-klare da, med de fire øverste på lista i verdenscupen sammenlagt. Ser vi det litt løft I vimpla, men hovedsakelig så det ut som jeg hadde gått inn kjemme bakifra. Det litt vondt å se. Jacquelin splitter nordmennene på vei inn her. Sturla Holm Lagerheit på skive 1, Johannes Dahl på skive 2. Jacquelin og Tarja Bø på 3 og 4. Vetle Sjåstad Kristiansen på skive 9, Bjøntegård på 11, Tignes Bø på 15. Dahl begynner bra, Lagerheit bra, ser vi. Jacquelin rask, 3 nede. Veldig rask da. 4 nede på plassbanen. Og fullt hus på Jacquelin, det var lynrask. Og ny bom på Dahle. Se på Sturla Holm Lagerheit. Sturla da. Puster godt før det siste skuttet og treffer. Han fullfører så godt, han veldig solid, Sturla Holm Lagerheit. Tarje Bø fullt hus da. Og Johannes får en ny runde, Vetle fullt hus, Bjøntegård fullt hus. Det begynner å koste dette for Johannes Tignes Bø nå. Han blir tøft og... Han må være feilfri herfra inn, skal han ha noe som en sjanse på seier, tror jeg, Tignes Bø. Med det nivået som de viser der fremme, Pfeiffer kan gå rett ut denne gangen. Er 14 sekunder bak, fortsatt med I kampen om seieren, og Erlend Bjøntegård. Han har skutt veldig bra på denne fellestarten så langt. Og henger med I tett gruppa etter to feilfrie skytinger. Altså, Johannes 31 bak da. Men klart går det like rolig denne runden her, og så har han noen sjanse å gå inn ganske mange sekunder da. Ja, nå det Jacquelin da, som det blir litt opp til han, tror jeg. Han skyter altså så raskt. Akkurat nå fløter jo bra på liggende her. Det helt på grensa det han gjør. Ja, det var flere som skjøt raskt på den serien. Ut fra den offisielle statistikken så var han ikke raskest, men 24 sekunder på de beste. Ja da, det bra. Jacquelin. Han så rask fra første til siste skuddet, det vel det det går på egentlig med Jacquelin. Ja, han bruker litt tid til første skuddet. Vi trodde at han har skutt fortere, men når vi ser på analysen så her går det en del sekunder fram til første skuddet, ja. Men det ikke noe veldig offensivt kroppsspråk her for franskmannen. Han fikk det jo veldig på stafetten. Ja, det var helt bråstopp på siste runden. Så han ikke I sånn superform. Ja, han ikke en form VM. Han ikke fått det på den måten. Ikke den VM-formen han var I fjor I hvert fall, det helt klart. Nei. Tarja Bø, dette terreng for veteranen fra Stryn. Han var 7 sekunder bak da. Samme nå. Sjåstad Kristiansen henger bra med. Bjøntegård også. Pedrosny den beste av de som har skutt en runde I dag. Han på 9. plass. Bjøntegård på 10. har feilfri skyting. Johannes da. Tignes Bø var 31 bak og 29 bak nå, så nå tar han ikke inn så mye. Par sekunder bare. Nei, men det går fortere med Jacquelin her nå. Altså. Han kjører atskillig tøffere enn de har gjort de to første runder. Det ingen tvil om det. Og Jacquelin jo en meget bra... Han løper på ski. Han har gjort det vanskelig for seg selv nå, Johannes Tignes Bø. Med tanke på en ny seier, vant jo sprinten her. Ja, Tarje Bø feil med å gå litt ifra Sturla Holm Lagerheit her da. Det ser nesten sånn ut. Altså, normalt skal jo Tarje være litt sterkere enn Sturla I løpet, men her I Oberhof har jo Sturla vært I veldig bra form da. Ja, det var jo klart veldig langrest. De var 15 bak Johannes, mens Tarje var 28 på sprinten her. Bare for å ta det da, Sturla Holm Lagerheit har bare gått to fellestarter I sin karriere. Han har skutt 19 treff begge ganger, og litt om hans utvikling I løypa så skjøt han da 19 treff I nå og så stopper det opp ja, det så unødvendig, det går 3 I bredden altså så brått de har det med like på den runden her har de det så går det Sturla måtte stoppe opp litt der også Sturla har seg ikke affisert av det Nei, han veldig flink til å finne rygger og gå lurt da Jeg synes kanskje ikke han virker like pigg I løpet, altså, som jeg har sett noen ganger, men vi får se. Nei. Men Tarje virker veldig, veldig sterk I dag. Det jeg skulle si var at I noe mest forrige sesong så ble Sturla Holm Lagerheit bare, får vi si, nummer 15 med 19 treff, så den utviklingen han har hatt I løpet denne sesongen, den eventyrlig. Men kanskje det... Oi. Nå det litt skikkelig munnbruk her, gutt. Her det rett og slett kjeftbruk fra Erik Lesser. Ja. Ja. Ja, ja.
Ja, jeg regner med dere hørte det hjemme også. Jeg hørte det I hvert fall veldig tydelig. Her det ikke nødvendig å være bad boy, sier Erik Lesser. Nei, det litt det samme jeg følte når jeg går, det at det burde gå tre bredden, ikke bakker, for så... Ja, så fort det ingen av de andre som går her I forhold til det. Ja, Lesser en profil I feltet. Han ofte litt sånn talsmann for utøverne, sitter vel I utøverkomiteen. Ja. Og en karismatisk person, og... Med snakketøy I orden. Ser vi Johannes kommer bak der nå da, og da har vi Bjørn Tegård. Jeg må også få lov til å si det, Erik Lester, selv om han var litt sint der. Han en veldig hyggelig fyr, så jeg tror han følte at Jacques oppførte seg rett og slett litt dårlig. Se den norske to litt rekke der. Pleier å ha det på fellestarter. Ja, det lønner seg å ta den tidlig så den får noen effekt. Ja, det... helt korrekt. De som tar det ut på siste runden tar det litt for sent gjerne. Ja, Tarje Bø har 5 sekunder han. På sist passering. Bra kjørt altså. Fantastisk, og da han var best på fellestarten I Hoffilsen også, Tarje Bø. Så det den stående skjøttingen til Tarje da. Det jo... Jeg har forsyttet 20 treff der. Jeg tror han må ha her nå for å være med og kjempe på seieren. Når det så mange som med. Det 1107 dager siden sist Tarjei skjøt fullt på en 20-skuddserie da. Ja. Det var til gjengjeld her I Oberhof. På jaktstart I 2018. Det sjekkes så veldig ofte. Og ikke vunnet fellestart, Ola, siden VM I 2013. Ja, det mente jeg det var. Vunnet 2 fellestarter I sin karriere, Tarjei Bø. Den andre var her, eller den første var her da, I Oberhof I 2011. Han har vært med lenge, Tarjei. Og han sulten på mer suksess, og har gått veldig frisk på den runden. Jeg litt overrasket at Simon Eder henger med på halen det etter feltet der. Altså, at han da, litt helt maksfart her. Ellers har Eder en god dag, da kan det være det også. Se hva Støla tar opp brillene litt tidligere. Han går med ganske mørke glass for å vende seg til lyset. Det fornuftig? Merkelig runde, Lunde. Han, Jacques hadde jo en ganske solid ledelse en stund. Og så var han I masse bråk, og så det Tarjei Bø som har stukket av. Ja, han har det. Rart. Men vi pratet jo på Jacques vi så han på stafetten, at han ikke helt I stupeform. Det tror han viser her nå. Ja, kanskje han gikk litt for hardt, og så fant ut at det skulle han ikke være med på. Og vi får se hvordan det blir på skytingen. Det stående skyting på programmet her nå. Og den som skal vinne rennet må opp på minst 19 treff totalt, og den siste serien må være feilfri. Ja, så det veldig fint. Så skal du bomme, Tarjei Bø, så må du gjøre det nå. Ja, helt ikke bomme helt alt vel. Lesser jo veldig raskt I gang her. Og så bommer Lager. Bommer. Tarjei skytter flott. Ja, 4 nede på Tarjei Bø. Kom igjen, Tarjei. Ja, da legger han grunnlaget. Tarjei Bø. Sjåstad Kristiansen bommer, og Lægreid sprekker litt. Ja. Det var uvanlig. Det blir hans dårligste fellestart skytemessig noen gang. Johannes får Tingnes Bø for en runde. Ja, Bjøntegård, da han med, vet du. Da han med. Bjøntegård da. Skal Erlend Bjøntegård melde seg på her på fellestart. Han har 3 nede. Han har 4. Og fullt hus på Erlend Bjøntegård. Det glimrende skyting. Ja, fantastisk bra, Erlend. Han litt I trøbbel langrennsmessig da, Erlend. Som har skutt altså 15 treff, og likevel et lite stykke bak. Quantafi og Maillet har kommet seg fint opp igjen. Med fullt hus nå, det samme dette gjør. Johannes Dahle skyter fullt. Ja, dette blir en veldig åpen affære. Ser vi at Tingnes Bø og Pfeiffer på tur ut da. Ja, og da skal vel ikke Sturla Holm Lægreid være så veldig langt unna, eller? Han hadde jo 2 runder da, ja. Men han vel snart der, vil jeg tro. Han Der Erik Lesser, mannen som satte Jacques på plass på forrige runde som leder. Åh, så heldig. Men 2 kant inn, ja. Det greit det. Ja. Har vi Lægreid og Dahle 42, det Dahle 42 og det Lægreid 45 bak. Og nå har ikke Tarjei Bø noe valg. Skal han vinne dette rennet, må han skyte 20 treff. Ja, det helt klart.
Ja, ja, det en ustabil gjeng, den første tettgruppa ja, der, med de seks første. Jeg tror en eller annen av dem kommer gjennom med fullt hus, altså. Ja, hvis det Eder, så kan Tarja ta han. Ja, det kan absolutt gjøre. Sterkt av østerrikerne, to ja. Mann som har skutt 15 og I den gruppa. Spennende hvor mye Tignes Bø kan ta inn nå på denne runden. Med tre runder så han på 13. Plass, 33 sekunder bak. Og han vel årsaken til at de foran må treffe. Skal det bli seier? Tarja Bø rykker. Ja, da han får meter her. Ja, han går så bra i dette rennet, Tarja Bø. Han har en kjempedag I løypa. Han skvetter opp Birksteig som ingenting. Vi ser Vetle Sjåstad Kristiansen ser litt preget ut her. Men prøver vel å gå litt kontrollert. For ikke å stivne helt. Så var det hvordan han klarte å presse seg over bakkekulen mye bedre. Mer, bedre taktomslag enn de andre, Tarjei. Ja, fantastisk utvikling for Tarjei Bø. Skal han gå så fort at han kan vinne med en bom likevel? Ja. Det jo nesten et enkelt scenario. Han litt heldig med de han går sammen med, eller som ja. Var med I den tettgruppa der. Tignes Bø nå 30 sekunder bak broderen da. Ja, hvis han kommer ut 10-12 sekunder foran de andre, da tror han klarer det på siste runde med en runde også. Ja, han har en åpenbart en kjempedag I løpet av Tarjei Bø. Men han skal være bedre enn de han gikk mot der, men at Erik Lesser ikke med på det kjøret overrasker meg litt grann, faktisk. Den antatt nest sterkeste Veger ikke dårlig, han heller. Han har gått noen gode sprinter her. Men det faktisk Elisev som tar opp jakten på Tarjei Bø her. Ja. Skal Russland komme på pallen nå? Ja, for en merkelig fellestart. Dette I ferd med å bli. Ikke så rart at Tarjei der fremme, men den klyngen som bak, den ikke så lett å forutse. To østerrikere ligger der. Eder og Leitner, sammen med Elisev, Russland, Erik Lesser, Tyskland og Benjamin Veger fra Schweiz. Og et stykke ned til de øvrige favorittene. Det var 29 sekunder til Vetle Sjåstad Kristiansen for eksempel. Han var på 7. Plass. Jeg mener at Tarjei går gikk fortere bakken der enn Jelle C I hvert fall. Ja, det tror jeg på. Den tror jeg ikke du... Jeg tror ikke du tar feil. Vi får se når vi kommer på sengspunktet da. Jeg tror ikke du tar feil. Tarjei Bø har en kjempedag. Han helt utrolig han går på ski altså. Men det en utfordring nå for Tarjei Bø. For han har ikke... ikke alltid lykkes på siste stående skyting, og vi husker hva som skjedde her forrige helg på jaktstart. Da hadde han matchball, skulle inn og avgjøre på siste stående på jaktstarten, og fikk tre bom. Og det klart, du skal gjøre et ganske godt stykke mental jobb for å ikke tenke den tanken på vei inn til siste stående her på fellestarten når han kommer alene inn. Ja, det jo helt klart. Men han har gjort mange gode stående serier I år. Hvis han klarer å være I det fokuset der og gjennomføre bra, han klart en bedre ståendeskytter. Han har fått flere fulle hus satt I år. Ja, helt rått det løpet han har satt I gang her, Tarjei Bø. Spennende nå å måle ham mot for eksempel Johannes da. Som var 30 sekunder bak på forrige passering. Nå vi på 11 kilometer. Der kommer Tignes Bø, og han går vel ikke og sparer seg, for det broderen går fremme, så vidt jeg kan se. For det han som går I spiss. Det han som drar gruppa. Man kan ikke tenke på sånt I individuell idrett. Ja, ser vi Vetter Sjåstad Kristiansen også med I det feltet, da, ser vi. Ja, han var først I det feltet tidligere, Vetle. Så har fått litt tilbake. Elbjøntegård der. Det en spennende gjeng som kommer. Med Tignes Bø 27 sekunder bak. Han har tatt inn et par sekunder, 2,5. Dale henger med på sett og vis. Ja, Sulholm Legren ikke I drag I dag. Nei, han ikke det. Han ikke den store dagen I løypa. Det var 50 sekunder bak. Ja, vi skal snart ha stående skyting igjen. Oi, han måtte på reservebørset. Der ser vi det. Sjakkele. Ja, det var det som har skjedd ja, her. Ja, det som har skjedd der, ja. Har han knekt. Ja, jeg vet ikke hva som feil der, men... Det Reim som har løst det. Ja, det Reim har løst det, men de sjekk... Er det et fall vi ikke har fått med oss her, eller? Kan vi ikke lure? Ja, det mulig. Som ikke har vært filmet. Han hadde jo en ledelse som han plutselig mistet. Ja, det mulig. Det var et fall, ja. Se på Tarjei da. Han har en fantastisk mulighet nå, altså. En runde, da tror jeg du vinner. Kommer litt an på skytehastigheten til de bak her også, da. Ja.
Tarjei Bø, hva det du har satt I gang? Nå vi på vei inn til siste skyting her. Det rett og slett utrolig spennende. Har 10 verdenscupseire, har tatt en denne sesongen. Det var på sprint. Han hadde 9 sekunder på forrige måling. Og kommer inn på skive 1 og får noen sekunder alene der før de andre kommer inn. Og så gikk det så galt som det kunne gå på siste skyting på jaktstarten. Og da var han så utrolig irritert på seg selv. Det kunne jeg se helt fra Oslo. Ja, det så vi jo at han var klart. Bare mangler å ha nødt til å være selvfølgelig. Når det topp idrett han driver med, så mye han legger ned. Nå han på vei over standplassen. Og straks på matta for å prøve å avgjøre dette. Ja, fine forhold. Det bortimot helt vindstille på skive 1. Har en halv strafferunde drøyt til Rick Lesser. Puster veldig bra her. Skyter du 5 treff nå, så vinner du. Glitt 10. Begynner bra. Der kom en bom. Da det ikke lenger I Tarjei sender. Lesser-bomber. Han var den farligste. Det kan bli seier likevel. Det kan faktisk det. Han den raskeste av disse I løypa. Ja, Veger skyter fantastisk. Erik Lesser. Og Benjamin Veger skyter fullt. Og Eder følger. Men og Leisner fullt hus. Ja, dette her blir en sensasjonell utvikling. Jelise bomber en gang. Og hva med Tignes Bø da? Ja, 2. Kristiansen har 3. Og 3. Og 4 på Vetle. Og 4 på Johannes. Og bom på siste også på Johannes Tignes Bø. Der mister de en pallsjanse, hele gjengen faktisk. Ja, da hadde 2 runder. Du, verden for en bomming. Ja, det var totalt frekt. Benjamin Veger fra Schweiz. Her det mange som kan ta det, faktisk. Veger, Eder og Leitner. Der holder jeg en knapp på Benjamin Veger, men kan Tarjei Bø hente 9 sekunder og vinne likevel? Jeg da ganske optimist med tanke på det. Ja, så vi at legger deg trøtt fullt da, på sin serie. Men har ikke den store dagen I løypa. På tur ut, der ser vi bak Vetle. Men Tarjei Bø kan vinne dette rennet han. Og hva med Lukas Hofer, som har 9 sekunder opp til Tarjei. Lukas Hofer på 5. plass, har skutt 2 runder I dag. Og 17,6 bak Benjamin Veger. Veger I sine beste stunder kan holde unna, men jeg tviler på kanskje at han helt der akkurat nå. Ja, Veger aldri vært nærmere en seier enn dette. Simon Eder ser jeg nesten bort fra med tanke på seieren, for den langrennsformen har han ikke vært I nærheten. Der kommer Tarjei Bø I Birkstag, hans yndlingsterreng. Og han da helt oppe og skal kjempe om seieren I dette rennet. Nei, fantastisk han går på ski her, altså. Det helt utrolig. Klasse. Hva med Hofer og Lesser? Det gode siste rundeløpere. Og Tarjei bare smeller forbi han. Tarjei Bø skal ha denne seieren han. Og han skal ha det selv med en bom på siste stånorda. Det mulig. Ja, absolutt. Ja, vi sa jo det da. Han hadde 12 sekunder og hadde... Ja, vi får se da. Vi får se hvordan spurten blir. Her, men Tarjei, han helt der oppe. Og Veger, ja. Holder bra på der over toppen. Leitner like bak. Men Tarjei den største favoritten akkurat nå. Men det begynner å se kjørt ut selvfølgelig, Tarjei også. Hvor var... Han ligger bak der, fint. Ja, hvor var Lukas Hofer nå da? Hofer var 16 sekunder bak, ikke tatt inn noe særlig på teten. Og det skal han ha, Benjamin Veger. Han har kjørt bra I Birkstad, altså. Tarjei Bø har gått helt enormt. Ja, håper han må kvilt ut litt her nå da, for det jo et par tøffe bakker til her. Ja, må komme I posisjon. Ser ut som Tarjei har veldig gode ski, altså. Det tror jeg han har I dag. Det nødt av han går så fort. Det I anledning at smøresjefen tilbake, det vet du. Han legger inn på andre plass nå, ja. Før så prøver I den neste bakken de kommer til, da, på den padlebakken der. Ja, det var der Veger var involvert I litt kluss med Jacques på den forrige runden. Eller på runden før, unnskyld, på tredje runden. Inn I den bakken de kommer inn I nå. Og Tarjei Ville forbi der. Ja, ja, kom igjen, Tarjei Bø! Her det... Padleterreng som bare det, og da smeller han til. Skal vi si at Tarjei Bø avgjør dette løpet her og nå. Det det han har tenkt å prøve på I hvert fall. Leitner tapper og prøver. Veldig bra levert av Felix Leitner fra Østerrike. Han får ikke så veldig mange meter her, Tarjei, men over toppen det skal skje. Og da får han de meterne han trenger, og da han et steg nærmere.
Jobben ikke fullført, men han ble kvitt to mann. Leitner var vel litt såpass nære at vi får vente litt med å kåre en vinner, men det ser lyst ut. Ja, godt gjort da, Leitner. Ja, veldig imponerende. Det er jo liksom Østerrikes nye... Nye håp da, Felix Leitner, den eneste de har som er på seg riktig alder til å utvikle seg nok, kan jeg være med. Aldri vært på pallen, Felix Leitner. Kommer vel kanskje til å være der nå. Litt tilbake gjør han nå, nei ja. Ja, Veger. Nei, ja, skal vi se på glin her da. Han har jo veldig god ski her, har hatt, tar jeg. Jakter sin første seier på fellestart siden 2013. VM Novmesto, tar jeg Bø. Det er 8 år siden snart det. Der skjønner vi godt at han har lyst til å vinne. Og særlig også etter det som skjedde på jaktstarten her forrige uke. Og dette har vært et superløp, men det er fortsatt ikke fullført. Det er mer terreng igjen, og Felix Leitner, han gjør som best han kan for å komme inn her, komme tilbake her. Tarjei har luka. Han har det. Han vil åpenbart unngå en spurt av Tarjei. Det er ikke sikkert han føler seg trygg på spurtegenskapene til Veger, for eksempel. Så vi Eder slipper der da, så ja. Da er vel pallen ser klar ut. Tørt, tror jeg. Det vil Johannes kommer i voldsomme klyv. Ja, Hofer klarer ikke å ta noe innpå. Lesser der. Tignes Bø må prøve å komme seg opp og prøve å få flest mulig verdenscuppoeng med tanke på å gjøre det. Vi ser Stulla Holm er greid. Ja, har våknet litt bak der. Slåse Kristiansen har vi også til høyre i bildet der. Viktig nå for Stulla Holm er greid å ta så mange plasser som mulig. Han får en tøff kamp mot Samuelsson inn her, tror jeg, og ikke minst Pajfer også. Og Sjåstad Kristiansen, hvis han får spurte. Ja, da, hvis han henger inn, så er det tøft. Teten, hva med Tarjei Bø? Ah, har han fortsatt luke? Eller har Leitner kommet opp? Nei, det ser da veldig lyst ut. Vi ser ingen østerriker i bildet her. Det er veldig tett bildet da, så vi får se. Det er fortsatt ikke helt avgjort. Det er fortsatt ikke 110% avgjort, men vi er tett på 90%. Ja, for nå får han en paddebakke, og der tror jeg Tarjei klarer å få en meter eller to til. Se hvordan han trykker på der. Han ser seieren i det fjerne her nå, Tarjei Bø. Det kan tenkes at dette går hele veien inn for Tarjei, men han må stå på hele veien. Han får ikke hvile seg på oppløpet så veldig i hvert fall. Bra gjort av Leitner, Veger. Ja, Leitner får en meter eller to der, gjør han ikke det nå? Ja. Ja, nå tror jeg Veger gir opp kampen om andreplasset. Ser ut til å bli tredjeplass på Benjamin Veger. Jeg tror han er strålende fornøyd. Jeg tror Leitner også er fornøyd med en pallplass. Og dette er Tarjei Bø sin store dag. Tarjei som hadde så lyst på denne seieren, og som fikk en bom på siste stående, men taktikken var strålende. Han skaffet seg et forsprang inn til den skytingen, og det gjorde at han var i stand til å komme ajour på den siste runden. Og for en siste runde, for en Birksteig du gjorde, Tarjei Bø. Her kommer han inn til sin 11. verdenscupseier. Gratulerer med dagen. Fellesstart for første gang siden 2013. Det må da smake. Ja, fantastisk løp av Tarjei Bø i løypa. Altså helt enormt. Helt utrolig. Og så er det spurtoppgjør om fjerdeplassen, og der klarer Hofer å hente Eder faktisk det. Og så er det vel Jelisev. Godt fornøyd med 6. plass. Så kommer Johannes til 7. plass. Vi hører speaker annonserer Erik Lesser inn til 8. Og så er det Detjeu som kommer inn til 9. plass. Og siste i topp 10 blir også fransk. Det blir Fiomaier som kommer opp der. Sturla nummer 12. Ja, da klarte Pajfer å gå forbi. Han slo Samuelsson på slutten her da. Ja, det var imponerende. Så ser Vettel har fått det veldig på slutten her. Han gikk meg inn. Johannes Dahle har ikke hatt en veldig stor dag. 4 runder, og kanskje ikke sin beste dag i løypa heller. Nei, det så ikke så rått ut i løypa som jeg har vært i. Men se her. Men denne mannen... Tarjei Bø for en felles start han leverte. Og 19 treff. Det var godt nok i dag. Han har vært skikkelig ned i kjelleren. Det skulle bare mangle. Den seieren hadde han lyst på. Fantastisk løp, altså. Helt utrolig. Yes! Og Bjørn Tegårda, hvor er han så blitt av? Han er vel neste til mål. Er Bjørn Tegårda her? Her er det forbrødring.
Tarjei får fortjente gratulasjoner, og så Erlend Bjørnte går inne som siste av de norske på en 22. plass. Det var fellesstarten sin, det. Sendingen sponses av Ris Bilglass, reparasjon og skifte av bilglass.